får nesten litt sånne frysninger her nå. Akkurat nå så kjennes det ut som vi ikke står tilbake for noen andre I hockeyverden. Dette her et fyrverkeri av en stemning. Akkurat sånn skal det være I en NM-finale. Her kan Frisk få en kjempemulighet, og det I stolpen. Ja, det et litt dårlig bytte der, så ingen av Stavanger-spillerne som tør å ta pucken, og det unggutten Magnus Gehem som setter den I stolpen. Får vi muligheten her? Ja, Magnus Gehem ser etter løsningen, tror kanskje han nesten har skåret der også, når den smeller I stolpen. Hører med dette der. Tross at man da har 8-0 I matcher så langt. Ja! Van Gilder prøver en luring. Får det. Og vi ser at Van Gilder prøver å treffe Kissel på bakerste stolpe. Treffer han den, så det mål. Det litt greit for Christer Hansen der også. Sandsten igjen. Nå Frisk småslitne, men Lystad har som alltid krefter. Her kommer Lystad. Jakobsen drar seg inn på mål! Det en skåring! Den sniker seg under beina, under leggskina på Henrik Holm. Og det Frisk Asker. Det de tilreisende som jubler først I et stoppfullt DNB som blitt blikkstille. Ja, Oilers med et voldsomt trykk på Frisk Askers... mål, men det blir ingenting ut av det. Pucken havner ute I midtsonen hos Lystad Jakobsen. Han har meget stor fart på skøytene. Han skyter der, og han presser regelrett den pucken inn. Og så tror jeg jagger meg det Spencer Humphries som dytter det nødvendige lille steget over linja, Marius. Ja, det I så fall bare med en centimeter. I skåringen til Lystad Jakobsen igjen. Pucken kommer sakte men sikkert, og med sin høyre fatning så klarer ikke Spencer Humphries å dra den pucken ut før den passerer linja. Eller to før folk kommer seg på plass igjen. Ja, det bra gjort av Tommy Kristiansen. Farså rekker ikke helt fram til Swords. Saponari igjen. Hayes kommer rundt for å hjelpe, men Saponari gjør det nesten helt alene, og der det en alle tiders mulighet! Ja, det scoring faktisk, og det scoring faktisk! Den skal de nok ringe på. Spørsmålet om den første var over linja, Marius. Ja, det så veldig rart ut. Dommeren virker veldig klar I sin sak. Hayes, han ligger der og lurer. Saponari går på mål. Det Bøhn Rokseth som henger litt igjen, for det ser ut som han skal slippe den pucken til... Det ser ut som han skal slippe den pucken til... Tilbake til Hayes, og så gjør det ikke det. Skal vi se her. Ja, da, ja da, det gold. Frisk Asker leder 2-0, mine damer og herrer. Nå vedder middagen min I kveld, Bjørn Ervik, på den der blir dømt til mål. Den vedder jeg ikke mot, for da ryker jeg på to menyer. Du gjør det. På hverandre begge to, så tar Ødegård først litt tak, og så tar Van Gilder litt tak, og så de egentlig like gode. Og det har gitt Frisk Asker en ekstra dimensjon nå når Pasjå tilbake igjen. Det går rett I kassa fra Spencer Humphries! De trengte en rakett fra Nord-Amerika, og de fikk den fra Spencer Humphries! Ja, jeg har sagt det før. Oilers meget sterke på droppene, og det var bare et tidsspørsmål før de utnyttet den muligheten. Pucken ut, Spencer Humphries på direkten. Vel faktisk mulig å sette litt spørsmål seg med målbakspillet på den scoringen, Mario. Ser ikke ut som han veldig dekt der ute, eller på det skuddet Dahlberg. Kommer ikke nok på direkten, og det bra plassert av Humphries. Frisk I forsvarszonen. Og Humphries skyter igjen. Da går det et støkk gjennom publikum. Og slå den til icing.
Og ikke bytte av mannskap. Slitne bortelagsspillere nå. Oilers med nye friske folk. Se den avskyndingen til Magnus Hopp. Og så plukker Jimmy Andersson den opp I lufta. Det en venstre hook det fra Jimmy Andersson. Hør på trøkk her nå, Bjørn. Sune Bergman prøver å ta timeout ser ut til, men får ikke gjennomslag. Han ser hvor dette her på vei nå! Og det på vei til utligning! Det Van Gilder! Gullhjelmen har våknet! Det en veldig spesiell situasjon. Sune Bergman står og prøver å ta timeout. Rasende der nå, Sune Bergman. Men det gir Van Gilder gullblanke blaffen I. Det et rått skudd. Og det 2-2 I DNB Arena. Og begge to I den delen som Oilers har vært helt outstanding, nemlig etter dropp. Andre periode. Hei! Hei! Hoff. Hoff kan gå på mål. Han blir overfalt bakfra. Det en soleklar utvisning. Det utvisning på Åsastøl. Forsberg! Christian Forsberg! Hei! Nå går vi nå. Go! Så du blinde forholdning. Uriminert av Kåsastøl, for han oppe og krangler litt med Hoff der, og så passer han ikke posisjonen sin, og det gjør at Hoff kommer forbi, og så kaster han seg rundt halsen der, soleklar 2 minutter. Nei, så for det jeg sa, det der var bort mot et overfall. Slottet der. Her kommer Van Gilder. Ja, velger passning I stedet. Se på de avslutningene fra Oilers. Ja, Spencer Humphreys lynrask med sin høyre fatning der. Ja, der gjør Dahlberg en vanvittig redning med snappen. Med å komme seg opp der har han fått en smell I beinet, tror jeg. Ja, man får en voldsom vridning I det ene kneet der. Ja, men Humphreys får kanskje en liten puff fra Bastiansen som gjør at han kommer I så mye kraft over. Dahlberg ryker her. Kapteinen setter seg for usportslig opptreden. Og veggen. Eminente Dahlberg, han har store, store smerter I kne. Han kan aldri fortsette her nå. Se så oppgitt han her. Og det jo, så vidt jeg kan se, så blåser dommeren og peker på Humphreys. Og blåser og peker han ut. Det blir ingenting. Og dropper pucken utenfor blålinja fordi at bekken har vært nede og deltatt I gruff. Og det for så vidt riktig. Halter ut av DNB Arena her da. Frisk Askers, kanskje viktigste mann. Saponari faktisk spilt fram Kåsastøl. En lur avslutning. Og så får Humphreys for den der I stedet. Saponari blir liggende. Nå skjer det mye her, altså. Nå det skikkelig slutspillpreg over denne matchen. Det dueller over hele fjøla. Og der blir Spencer Humphreys litt for voldsom, ifølge dommerne. God interference. Hører vi han får for interference. Sterkt gjort av Saponari først. Bastiansen. Han ser kanskje ikke helt opp der, frisk veteranen. Og så det fullstendig slurv kjøkkenveien! Men han greier ikke å føre den mellom stengene. Og for frisk ganske 6 mann på isen også. Det så litt rart ut bytte der. Her koker det ordentlig for mange og enhver. Han får en åpning på matchen da. Skal bare Dette slå den ned I hjørnet for Helgeson. Og så kommer ikke Tommy Kristiansen helt rundt målet. Jimmy Andersson. Blåsning. Her blir en Roxet som får seg smell. Så... Ja, de går mot hverandre der, og begge to kaller beskytter seg opp med kølla, men Geheb hakket mer aggressiv og høyere med kølla der, og får den rett I halsen på Bøen Roxet.
kommer Fangilder. Se på dragningene til Fangilder. Det glittrende! Det glittrende gjort av Fangilder og Nystrøm. Han setter den bak en sjanseløs Helgesoff. Han kommer seg ut fra hjørnet og drar den med tuppfinta når Henrik Ødegaard selger seg litt med å gå ned der. Og Nystrøm, han får den servert på et gullfat og smeller den rett inn via stolpen. Sjanseløs Kenneth Helgesson I friskburet. Ja, når de der nordamerikanske gutta der har dagen, da det så å si umulig å stoppe dem. Dette her glittrende gjort, og det rett I kassa! Det rett I kassa for Nick Pashaw I sin første kamp for Frisk Asker! Ja, femte eller sjette bytte hans I karriera I seriesammenheng. Og det ikke så mye dårligere prestasjon det der enn det Van Gilder gjorde I stad. Merk dere navnet, det en klisjé, men her tør jeg å bruke den. Se på Nick Pashaw! Ja, først så drar han en tuppfinte litt tidligere I sekvensen der. Og når Humphries legger seg ned, så smeller Nick Pashaw den pucken opp I Holms høyre kryss. Ja, de jobber bra hjem da. De hvite. Og her det en kjempemulighet alene med keeper, og for en retning! Ja, det en gratis mulighet servert på sølvfat. Men det en keeper som stjæler hele tallerken. Ja, det en herlig passning fra Oskar Nilsson, og unggutten Marius Karo Hansen velger å gå på skuddet der. Har fin teknikk Karo Hansen, tenkte kanskje han ville dra den over på backhand. En skummel retur også. Og hvor detter den pucken ned da? Ja, så får han keeperen igjen. Så det utvisning på Dan Kissel for angrep på Helgesson. Hjemmepublikummet tror det en Asker-spiller som må gå og sette seg. 1.32 igjen av tredje periode, og Dan Kissel må gå og sette seg for goal interference. Reglene der jo ganske klare. Men jeg vel litt I tvil om ikke Jonas Berglund såpass mye ryggen på Kissel der, at den situasjonen bare blir som det blir. Så mister Jimmy Andersson den. Da renner nok dette overtalsspillet her ut. Det en guffen variant, for den spretter isen rett før den kommer fram til målvakten. Der Oilers fulltallig. Og Kunz får nesten stoppet Saponaria. Jimmy Andersson. Kommer Oilers 3 mot 2. Jimmy Andersson får ikke fram den avslutningen. Dan Kissel! Stavanger Oilers tar første stikk. Og det selvfølgelig en nordamerikaner som gjør det. De har det jo med det. Kenneth Helgesson måtte gi tapt. Ja, Jimmy Andersson som skyter, og så kommer ikke den pucken fram. Stavanger kommer I 3 mot 2. Og avslutningen til Dan Kissel, den lynrask og klinisk. Og Kenneth Helgesson hører bare suse av den pucken. Så tok det bare 39 sekunder da, før favorittene Stavanger Oilers sørget for at første stikk det går til Stavanger.